I dagens marked finnes det to forskjellige typer kamera. Det ene heter speilreflex, og det andre heter kompaktkamera. Disse to kameraene her fungerer på veldig forskjellige måter, som du kanskje vet. Det over er veldig dyrt, og det under er ganske rimelig. Det kamera som er under, det hjelper deg veldig mye, uten at du vet om det, sånn at du skal ta best mulige bilder. Og det kamera over, det lar deg få full kontroll hvis du vil, sånn at du selv kan bestemme akkurat hvordan et bilde skal bli. Og det er det vi skal snakke om litt i denne videoen. For det kamera under, det kan ta bilder i et format som heter JPG. Og det kan også det kamera som er over. JPG, det er et filformat som fungerer på en litt spesiell måte. Og det vil si at når du tar et bilde med et kompaktkamera eller et speilreflekskamera, og du lagrer det i et JPG-format, så vil kameraet ditt automatisk gjøre en god del forskjellige ting med dette bildet. Det første det gjør, det er å fjerne informasjon som du ikke trenger. Altså, du får et mindre dynamisk rekkevidde. Dette resulterer i en mindre filstørrelse, som kan være kjempepositivt hvis du for eksempel tar bilder som ikke er så veldig viktig med tanke på at du skal ikke selge disse bildene noen gang eller noe sånt. Samtidig så kan du ta mye flere bilder før minnekortet ditt eller datamaskinen din fylles opp, så dette er jo kjempepositivt. Så JPG er på veldig mange måter et fantastisk format å ta bilder i. I tillegg så legger kameraet til skarphet og øker kontrastnivået på bildet som er betatt. Og dette får bildet til å se ganske mye bedre ut. Fordi at kameraet ditt, det hjelper deg i bakgrunnen med å ta et best mulig bilde. Sånn at for deg så er det egentlig bare å trykke på knappen som tar bildet, så det er kjempe mye som skjer i bakgrunnen. Men du får mindre kontroll over bildet. Du kan gjøre mindre med dette bildet her i ettertid. Det vil si, når du mister et dynamisk rekkevidde, eller du får et mindre dynamisk rekkevidde, så vil det i praksis si at ting som du med ditt eget øye ikke kan se på det bildet, det fjernes. Derfor får du mindre filstørrelse. Og det vil igjen si at hvis du har tenkt å redigere et JPG-bilde, så har du mindre alternativer. Og da skal vi snakke om det andre formatet. Og det er RAW. Ergo så har du også dette programmet som vi nå skal snakke om, Camera RAW. Og det er lagd spesielt for å samarbeide med dette her formatet. Og det er et uprosessert format. Det vil si at det er mye, mye større. Altså filstørrelsen. Hvis vi sier at størrelsen på et JPG-bilde er 1, så er RAW-formatet 1 gange 20. Var det logisk? Det hørtes veldig rart ut. Uansett, størrelsen er i hvert fall mye, mye større. Og du får et mye større dynamisk rekkevidde. Så det vil si at når du tar et bilde, så er det kjempe mye informasjon i dette bildet som du ikke nødvendigvis ser med ditt øye. Men du har muligheten til å prosessere dette bildet her på en sånn måte at detaljer som kanskje ikke var synlige i begynnelsen, blir synlige. Du kan gjøre flere ting med et RAW-formatbilde. Og dette er jo kjempepositivt, men som sagt, filstørrelsen det er jo en litt negativ ting. For det er jo veldig kjedelig å fylle opp en hel ny datamaskin med RAW-bilder, når du kunne tatt mange, mange, mange flere hvis det hadde vært ditt JPG-format. Det er derfor du, når du jobber som fotograf eller når du er ute og tar bilder, så må du på en måte tenke litt bevisst på, ok, hva kommer jeg til å bruke disse bildene til? Har jeg tenkt å redigere de? Da er det lurt å velge RAW-format. Eller hvis du er i et besøk og du bare har lyst til å ha minner fra dette besøket eller noe sånt som det, så velg JPG. Så sparer du en god del plass. Men det er jo mange som likevel bare tar alt i RAW, og så kan du i ettertid i for eksempel Adobe Bridge konvertere de bildene du er helt sikker på at du ikke trenger i RAW-format til JPG, og sånn sett spare plass, men at du på en måte bare uansett tar bildene i RAW-format. Det er mindre skarphet, og det er et lavere kontrastnivå. Det er rett og slett fordi at kameraet ditt ikke gjør noe som helst med bildet. Det hjelper deg ikke på noen som helst måte. Så et RAW-formatbilde, hvis det er helt uprosessert, så ser det egentlig ganske dårlig ut. Det ser veldig utvasket ut.
Fordi at kameraet har ikke lagt til noe som helst skarphet eller kontrastnivå i bildet. Så det er egentlig forskjell på RAW og JPG. Begge to er super filformat, men de har litt forskjellige bruksområder.